Haugesund. Vi skal jo litt mer våkne i den delen av spillet. I dag jeg vil se Larsen. Litt hard i duellen der. Med Eskesen. Haugesund utnytter denne sjansen godt. Bilal Njai får lagt inn, men den går utover sidelinjen. Til å rette Brann sitt kast. Presser de Haugesund tilbake inn på en halvdel her i Brann. Jai får komme løs. Det er ikke så langt under den heller. Det er jo ganske langt holdt, men han hadde fin skru på den Bilal Jai. Mathias Rasmussen som ligger nede, så blir det litt Brodulje her borte. Eskesen og Rasmussen som litt annekornere. Dette vil ikke ha noe av seg noen. Som altså Espen Eskås fra Bekkelaget. Felixson gjør det for Nippaland. Vi gjør en lur manøver, men Ove Didrik Blomberg er jo heldig å sklir da. Så Mathias Vingeland er helt ute på sidelinjen. Men det var allerede avblåst.